Stopp. Skal bare besøge Roger Brown. Han businessmannen? Ja. Skal du med meg? Vi har en avtale. Jeg har ikke noe med å dere driver oppi der, men han har vel ikke invitert opp deg på kaffe og kake på hytta? På huden? Ettersom det tomt av meg, så kanskje litt kompensasjon for bryderi var rett og rimelig.